I denne videoen skal vi se på hvordan man utfører skulderpress. Stå med rett rygg og ha stangen hvilende på brystet. Deretter løfter man vektstangen opp til den er over hodet med strake armer. Løft så rolig vektstangen ned igjen tilbake til startposisjon. Pass på å ha passe tempo når du løfter opp og ned. Du trener skuldre ved å gjøre denne øvelsen. Pass også på å velge en vekt som ikke er for tung for deg.